Vi feirer i dag en grunnlov som 200 år gammel, faktisk den eldste i Europa. Danas slavimo jedan ustav kojem je 200 godina, faktički najstariji ustav u Evropi. Det mye i grunnloven som ble skrevet som ser umoderne ut i dag, og det ikke alt heller i grunnloven som vi var like stolte av i dag. Ima puno stvari u našem ustavu koje možda ne odgovaraju današnjici, ima puno stvari koje su napisane u njemu, a danas nismo na to ponosni. Men grunnleggende sett så var det en radikal og nytenkende grunnlov som vektla 3 viktige verdier: demokrati, uavhengighet og folkestyre. O tom ustavu možemo puno stvari reći, međutim on je se bavio sa 3 najvažnije stvari. To je demokratija, frihet, sloboda i uprava og uavhengighet. Nezavisnost. Og det disse verdiene som har gjort at grunnloven har overlevd og fortsatt et viktig symbol for Norge som nasjon. Ove 3 stvari su i učinile da je ovaj ustav preživeo toliko dugo i da je danas veoma važan za Norvešku. Dette allmenne verdier som ikke bare gjelder for Norge, men som internasjonale, og derfor det også en stor glede å kunne feire disse verdiene sammen med venner her i Beograd. Ove vrednosti nisu samo naše, to su međunarodne vrednosti i zbog toga mi je drago da ih mogu danas slaviti sa vama, prijateljima u Beogradu. Dette var ment å bare skulle være en liten start på 17. mai-feiringene i Beograd i dag. Ovo je trebalo da bude početak našeg slavlja 17. maja danas u Beogradu. Men på grunn av at Serbia nå rammet av de verste oversvømmelsene på 100 år, og kanskje noensinne, så har arrangementene i resten av dagen blitt avlyst i respekt av de vanskene som det serbiske folk nå går igjennom. Ali obzirom na velike poplave, kažu i najveće u poslednjih 100 godina u Srbiji, drugi deo aranžmana je otkazan iz poštovanja prema srpskom narodu i prijateljima koji danas imaju puno muka. Ambassaden nå i dialog med Utenriksdepartementet om hvordan Norge best mulig kan hjelpe Serbia i denne situasjonen. Ambasada je u ovom trenutku preko Ministarstva inostranih poslova u jednom dijalogu da pogledamo kako je najbolje pomoći Srbiji u ovoj situaciji. Men jeg vil også bruke denne anledningen til å oppfordre hver en av oss til å se hva vi kan gjøre og bidra i denne situasjonen. Ja bih iskoristio ovu priliku da kažem šta svako od nas može da doprinese u ovakvoj situaciji. Det også i grunnlovens og 17. mais ånd. To je ono što stoji u našem ustavu i što slavimo 17. maja. Til lykke med dagen. Svima srećno danas. Og så har vi gleden av å invitere til en liten 17. mai-frokost, veldig tradisjonelt i hver eneste lite sted i Norge. Želimo ovim da vas pozovemo na jedan tradicionalni 17. majski doručak, tradicionalan kako ga mi svake godine u Norveškoj običavamo. Izvolite.